Ja. Morten Gunnar Larsen, det du som Morten Gunnar Larsen. Det helt sant, ja. Ja, det helt sikkert. Har du en sånn identifikasjon, som de sier? Kort på det? Nei. Det har jeg glemt. Ja. Men dette er ditt første, din første plateinnspilling? Ja, det første gang jeg har fått sjansen til det, ja. Og der satt en Spellemannpris med en gang. Det var jo veldig heldig. Farlig utgangspunkt, dette her. Hva blir det neste? Jeg vet ikke, gitt. Du, Ragtime, vi snakker litt om det. Det er jo ikke noen vanlig musikkform. Den kom vel først til heder og verdighet igjen. Ja, den stammer fra Amerika, fra New Orleans omtrent, ikke det? Århundreskiftet. Ja, da stemmer det. Det er jo resultatet av en sammensmeltning av afrikanske og europeiske musikktradisjoner som fanns det i Amerika. Og flere typer av musikkformen ble utviklet blant annet i New Orleans. Og for eksempel det stykket jeg spilte nå var et stykke av Jelly Roll Morton, som en av de mest farverike violinspianistene, kan man si. Jelly Roll Morton, han har et annet navn også, som hans egentlige navn. Ja, Ferdinand, men han kalte seg for Jelly Roll Morton. Ja. Han kalte seg blant annet for jazzens oppfinner også. Han satt seg ned og spilte og sa, ah, dette kaller jeg jazz. Så var han fulgt opp, ja. I år 1902 til og med. Ja, men det var jo en artig skru, han der Jelly Roll Morton, som du spilte av Ferdinand, som du spilte nå. Ja da. Ja, han hadde jo mange rare vaner, som jeg har lest om i en bok. Ja, blant annet han hadde diamantplomb i fortannen, og også diamantbesatt underbukser. Og dessuten 500 par dresser eller noe sånt. Hva har du under? Ja, du kan lure. I hvert fall mine er hvite for anledning. Hvite uten diamanter, ja. Det kommer et eget program som heter Striptease, dette, men det står noe rart her. Det står, her er en moden forståelse for detaljen og en sans for, den musikkens, for denne musikkens røtter, som hjelper en til å oppleve ragtime som seriøs musikk. Men det er vel noen andre røtter som er ute og går her, for det er jazzrøttene. Ja, dette stykket jeg spilte nå, så er det jazzrøttene, ja. Mm. Fordi at, som jeg sa i sted, dette er et resultat av en ombygging, eller en utvikling av ragtime musikk fra klassisk ragtime, som Scott Joplin komponerte, til en mer jazzifisert versjon, som foregikk i New Orleans. Ja, og noe så sjelden som Ragtime, innspilt på norsk, har du altså gjort deg velfortjent til en Spellemannpris for din aller første plate. Vær så god, her kommer prisen til deg nå.